Nå er det jo ikke sånn at du normalt sett vil skru en skrue i dekket, for det vi snakker om en nødløsning her. Det for å komme seg videre, så for å vente på Falken og NAF og alt det. Det var en slags å kikke på å ta og si velkommen til Biforskili med feteste gliser du har. Velkommen til Biforskili. Jævlig bra. Jeg tar turen ned til Petteren på Tofte på Furtebua. Jeg har vært innom Biltema og kjøpt med en sånn her sak. Jeg tenkte jeg må jo høre med det her, men vi må høre med når man har tida til å liksom vise oss hvordan vi skal bruke et sånt... Hei, Petteren! Ja, du, jeg kom på noe jævlig smart her. Jeg var også kjøpt et sånt kit. Åh, jeg har vært på Biltema. Ja, Biltema, så tenkte jeg, kan du vise oss hvordan vi ordner med å plugge et dekk. Plugge dekk, ja. Ja. Du har jo sikkert ikke noe bedre å komme på akkurat. Nei, jeg har ikke noe å drive med. Nei. Ingenting. Nei, jeg regnet med det. Så hvis vi... Så tok du deg ut av pakningen. Jeg har aldri brukt et sånt ut, så det jeg tenkte nå. Så tenkte jeg skulle bruke Petterens kompetanse til å fortelle oss hvordan vi skal gjøre det. Hadde du giddet å gjøre på oss, eller? Det går fint, ja. Ja. Det vi viser frem her nå, eller det Petteren skal vise oss, så vi forhåpentligvis lærer det. Det er hvordan du kan plugge et slangeløst dekk. Plugger et slangeløst dekk? Punger. Enkelte av oss andre er såpass dumme at vi fortsatt vil kjøre for slanger inni, for det skal jo være eikefelger, ikke sant? Et sånt set som vi snakker om nå, de setene her som du kjøper på Biltema eller andre steder, de er for slangeløse dekk egentlig. Ja, for slangeløse dekk. Ja, så hvis at du kjører med slange, så har du behov for enda mer hjelpemidler og ikke bare plugg. Da må du av ut med slangen og lappe. Ja. Det er poeng å huske på når vi snakker om det her. Hvis du lar deg hjelpe med plugg og lapper, så er jo det høyst midlertidig pluggen kan jo sitte i, hvis det er gjort ordentlig, under visse forutsetninger. Men en slange, den er liksom ikke bare å fikse inn i et motorsykkeldekk som sånn. Nei, så den bør jo egentlig bygges fort. Den må skiftes på første anledning. Ja. Det var teit. Hva gjør du nå? Hva er det du begynner med når du da skal fikse dette, Petter? Ja. Hvis du ser oppi her, så ser du at det finnes en sånn for å drive inn de tette pluggene som sitter her. Ja. Og så har du da en sånn for å rense hølet, så du får riktig diameter på hølet i dekket. Så du bare skrur ned, og så drar du ut og inn til du får en god... Ok, hvordan vet vi at vi har riktig diameter da? Nei, at du merker at han blir lettere, for nå skal du liksom bare skru den, og så skal du dra den ut igjen. Ja. Og så skal du skru den inn igjen, for du kjenner på... Hvis du kjenner på siden her, så er den skarp den ene veien. Den er skarp den ene veien, ja. Du skrur den inn i dekket, og så drar den ut. Ja. For du vil helst ikke ha så mye løse deler inn i dekket. Nei, hva er det du skaper rom for da, egentlig? Er det... Det er den lappepluggen du skal tre inn dobbelt etterpå. Dette er en lappeplugg, ikke sant? Ja. Og så skal du da sette verktøy midt på, og så skal du få på lim, og så skal du presse den inn. Så det vi gjør er egentlig å skape rom til en sånn en som blir liggende dobbelt med den fila du bruker med nå. Med den dekkfila. Ja. Så når du liksom får litt... Så når du liksom begynner å få godt rom inn da. Det er jo rett og slett litt fysisk arbeid det her, og så få ordnet dette, men det er jo verdt streven når den kommer seg videre. Det er, hvis det er liksom 30 varmegrader, du har på deg skinnklær og sånn, så er det greit å ta seg noen klær. Greit å redusere vekta av skvang på grunn av det. Det kan være absolutt en fordel å ha på det, liksom slipper å bli klam i rullingstingene. Og det neste, det er... Nå bare prøvekjører jeg, for den er jo mye bredere, kan du si, da. Ja. Hva er viktig å merke seg med den der, liksom, så at den kjenner det igjen når den drar det ut av kittet? Nei, det er det at det er en pinsettklype. Se der, ja. Så det er en sprekken, kan du si. Vi ser oppå toppen her, og ser vi at den er delt i to. Så den er ikke sveisa sammen i tuppen? Nei. Så da er det å få satt på en sånn lappeplugg, da. Du tar av en sånn, og du ser at han henger veldig godt på fingeren, altså. Ja. Det er ganske klistret i seg selv.
Er det fordi at det er noe vulkaniseringsstoffen? Det er den vulkaniseringslimen, og så skal det være folk som er litt glad i å sy, den har mer drag på dette enn andre. Er du glad i å sy? Ja, jeg kan sy, jeg. Men jeg spurte om du kunne sy, er du glad i å sy? Ja. Nei, altså, hvis du bare... Så da er det om å få draden, du klarer å... Ja. Du skal jo sette igjen noe av dette ut på en draden inn så langt som du vil ha. Ja, du tar den... Du tar ytterst på den, så ikke du setter av møkkamerker helt inn liksom, fordi at det er om å gjøre å ha... Nå skal vi dra den omtrent halvveis på din stripa, ikke sant? Nå ser du, nå har jeg møkka at det er ditt, ikke sant? Ja, så nå... sett. Og så er det da, så er det en limtube der, tenker jeg vi har. Åja, det er ekstra lim her, altså det holder ikke med bare det som er på... Nei. Er det likt på alle sett? Vil alle settene ha ekstra lim? Ja, de som har plugg bruker kontaktlim på. Altså, det er sånn vulkanisering for å, som man bruker, og så er det egentlig bare å... Hvor mye av det limet legger du på? Nei, det... Du bør ikke spare på kruttet her, liksom. Og hvorfor jeg har såpass generøst på, det er for at det er mye lettere å få den inn i dekket. Vi skal ha den inn i dekket, ikke sant? Ja, hva er teknikken her da? Her er det bare å dytte på. Rå muskelkraft. Ja. Sånn. Da har vi fått den inn så disse snusene står ut. Ja, hvor langt skal de stå ut, tenker du? Nei, du må i hvert fall være sikker på at du får den på innsida dekket. Ja. Har du sett. Og da er den inne. Så da når du dro den ut nå, så slapp den gjennom øyet på tuppen der? Ja. Så det, nå driver lim og jobber med... Det klisse vi ser der nå, det er egentlig lime. Ja, det er lime som... Kombinasjonen av den vulkaniseringen som sitter på stripa allerede, og det lime du dyttet utenpå. Ja. Det er enkelt og greit. Og da er det kanskje, det er ikke det man tenker på når man er ute på landeveien, men gjør en den. Hvis du ikke gjør det, så sliter du blitt av neste gang du skal bruke. Da er dritt å bruke neste gang, ja, selvsagt. Det er det. Så nå står den i, og da er tipset ditt da, Petteren? Nei, jeg vil ha ventet. Det er å vente i noen minutter da. Altså du ser jo at det ligger en del lim rundt her, ikke sant? Hvis du bare gnar det utover, så har smørt generøst på. Så vil det komme ut mye lim når du drar ut impresserverktøyet. Ja. Så er det bare å kline utover. Ja. Så lar det bare stå, fordi at her ute i overflate så tørker det fort. Lenger inn i dekket så tørker det ikke så fort. Nei, riktig. Så det er liksom, la det bli ordentlig tørt så du kan ta på det uten at det klebrer. Sånn at da kan vi ta en kaffekopp. Ja, men da gjør vi det. Inn et kvarters tid. Så vet vi at det er en del av dekkets bane som egentlig ikke bør ha sånn type plugg i seg. Det er fra sidene, altså dekksidene. Ikke, har du fått deg flenge i siden, så skal du ikke kjøre videre. For det er det som bærer hele, kan du si, hele energien. Når du driver og kjører, så er det dekksidene som tar opp energien. Så alt vi snakker om her, det vi har gjort nå, det er en midlertidig fiks for å kunne fortsette turen. Det er en nødløsning for å komme seg gjennom en helgetur. Ja. Eller helgedagstur, hvor jeg stengte for flere dager, så er det fullt mulig. Kan du si at vi skal kutte av den overskytende massen som stikker opp her? Ja, det tar vi med en kniv. Det ligger vel inni der, tror jeg det skal ligge en kniv, skjønner jeg. Se der, ja. Her er det faktisk en liten kniv med i det settet som man kjøper på Biltema. Det er en sånn tapetkniv-type som er laget for formålet. Og da er vi klar for å kappe av det overskinnet. Ja. Da kapper vi aldri lenger ned enn ned mønstret. Riktig. Sånn. Hvis du ser på fingeren nå, så ser du at nå har den vulkaniseringen aktivert seg, så nå er den klistret som fy, ikke sant? Ja. Og den blir jo aldri hard. Den, ja. Kan du kjenne på den? Ja, men den er jo mye mer sticky nå enn det den var før vi dyttet den inn. Det var den.
Ja. Si at vi hadde litt annet mønster på dekket, og det var ytterst i banen dette skjedde, ja. Så hadde du fortsatt ville bare skjært langs med dekkets skjær, yttre bane. Ja. Skjæret sammenligger jamt, derfor at det er ditt. Ja. Er det jeg opplever, at det er der du punger. Men der er det også, så lenge du kjører slangeløst, presiserer jeg det en gang til, så er det der det er lettest å plugge det opp. Ja. Med den metoden vi har vist frem nå. Det er helt riktig. Nå vet vi at det er null trykk i dekket. Ja, det sørget vi jo for at det var helt tomt. Så det er helt tomt, og nå skal vi gå over på dette som har med dekkfylling å gjøre. Ja. Det som er viktig, det er at den skumgummi-greia her sånn, den er avtagbar. Og det er en grunn for at den er det, fordi at når du tømmer den patronen for CO2, så fryser den. Og den, du får frostskade på fingeren. Ja. Så derfor skal du ha på den når du skal fylle. Skjønner jeg. Så hvis du ser den bare med brillen igjen, den kommer litt med alderen at den har på brillen. For at inni her så ser du, når du skrur denne inn og ut nå da, så ser du at der sitter en kniv inni der. Ja, ser den. Du skrur den inni der. Ja. Og da trykker du høl i den pressluft. Da trykker du høl i den. Ja. Så vet vi aldri om den er helt tett, eller om den er skrudd igjen. Så derfor så venter jeg med å skru inn den patronen til han har satt på dekket. Ja. Ok, så først så setter du på den adapteren til de flaskene. Jeg setter på adapteren til de flaskene. Når jeg skrur den til her, så nå sitter den der. Ja. Så setter vi den inn der. Ja. Og da hører du litt sånn pysj. Sånn. Så åpner du her. Og da kommer luft umiddelbart i dekket. Ja. Jeg hører at det er litt luft i det, og så bare stenger jeg den igjen. Og så kan du se hva jeg mente angående frost. Se der, ja. Vi kan prøve alle tre og se hva vi mangler. Ja, da prøver vi det. Og da har jeg skrudd igjen ventilen her, ja. Til vi får den på plass igjen. Sånn, der hører du den. Så åpner vi. Sånn. Her er den gilse kanskje. Ja. Men det er jo rett og slett et lite tips å ha tanga klar for å ta de patronene ut når du har brukt dem. Da. Hvis dere så den filmen som ble lagd når vi dro til Ålandesand, så hadde vi en liten oppsummering i forhold til hva vi skal ha med oss, og der er en video ute med noe verktøy. Ja. Den videoen, den tar vi og linker opp her, vi. Ja. Så vet du liksom at, ja, vi legger noe på der. Så vet du hva du skal ha med. Da går siste flaska. Ja. Den begynner i hvert fall å bli kald også. Ja. Den fresser fast, sant? Den er speika, den. Jeg tror den skal få lov til å varme seg litt først. Så ikke vi rive av ventilen. Ja. For den fikk en liten reaksjon inn i den der nå. Den er frosset så fælt at den krymper seg på. Ja. Nei, der kommer den. Får du noe liv inn da? Ja, der kommer den. Sånn. Bruker den. Ja. Så bare stapper vi inn på den, og så leser vi av hvor mye den er. Så får vi se hvor mye. Altså, husk på at vi da har fylt på tre. Tre sånne patroner. Patroner. Det er altså 16 gram CO i hver, så kan man, de som er kjemiker, kan regne ut hvor mye volym det er. Vi hører i hvert fall at det har kommet godt med luft innpå. Ja. Skal vi se her. Ja. Hva sier den da? Han sier rett over 30. Det er fullt mulig å kjøre på. Ja. Det er godkjent. 130-80-18. 130-80-18. Fylt opp med tre sånne patroner. Fra direkte, kjøpt på Biltema, ikke noe juks og fanteri med det. Nei. Det fyller da på rett over 30
Par og 30 pund får du inne I dekket, og det skulle jo tilsi at her kan man redde seg. Og bare så det sagt, vi har ingen avtaler noe sånt med Biltema, vi bare kjøper ting og prøver det ut. Ja. Det ingen lyd, ingen og tipping. Nå det tørt og fint rundt her, så dette kan vi kjøre videre på nå. Ja, det good to go. Petter? Yes! Hvis folk likte videoen, skal de gi oss en stor skitten tommel opp da? Få en sånn to tommler opp. Ja, det bra Petteren. Ja! Takk for at du gav deg å vise meg. Jo, det var veldig. Jeg hadde ikke noe å drive meg likevel. Nei, da regnet med det. Ha det!